Det har hendt at det har været lækager på en BOP, en utblåsningssikring, men det er svært sjældent. Vi ved at en slik lækage kan få katastrofale konsekvenser. Vi ved også mye om hvordan vi forebygger slike hændelser. Lad os se på et tænkt eksempel. Hvordan kan en situation som denne opstå, og hvad må vi være specielt opmærksom på? På et morgenmøte oplyser borechefen teamet om at de må installere en ny failsafe-ventil på BOP'en. Før de går i gang med installationen, må de gennemføre en sikker jobanalyse sammen med subsea-ingeniøren og hans mannskap. Borechefen deler ut skjemaet for sikker jobanalyse, eller SHA-skjemaet som vi kaller det, og siger at mannskapet må sørge for at de får med alle faremomentene som kan opstå. Subsea-ingeniørene tar dette som en selvfølge. De har gjort dette 100 gange før. Det er omtrent 8-10 meter opp til der den tunge ventilen skal installeres. De må bruke lift og noen taljer for å få den på plass. Ingeniøren sier det var rett, og at de nå er klare til å gå i gang. Failsafe-ventilen blir satt på plass og trykktestet. De går i gang med kjøring av BOP'en. Trykktest er ok, sier subsea-ingeniøren til boremannskapet. BOP'en er på vei til å bli installert på havbunnen, og alt er trykktestet. Drilleren har fått beskjed om at de snart kan sette i gang med å bore. 10 uker senere treffer borekronen reservoaret. Trykket er høyt, og boringen er utfordrende. Brønnen er ustabil, og dette gjør det vanskelig å holde riktig slamvekt. Plutselig skjer det noe. Slam fosser ut av drillpipen, og de klarer ikke å få toppdriven på igjen. Borechefen roper at de må få stengt skjerammen, og det er kvikt. Brønnen er nå stengt, og trykket under skjerammen stiger fort til 600 bar. Kompanimannen sier han vil starte en bullhead-operasjon. Før de går i gang, vil han planlegge operasjonen og sjekke at alt utstyret har riktig kvalitet og er riktig montert. Spesielt den nye failsafe-ventilen som de installerte. Borechefen sier til subsea-ingeniøren at han må ta med dokumentasjonen inn til kompanimannen med en eneste gang. SHA-skjemaet sier ingenting om hvordan den nye failsafe-ventilen ble montert, hvilken boltkvalitet som ble brukt, hvor mye moment de er skrudd sammen med, eller hvilken kvalitet pakningsringen har. Manglene i dette skjemaet gjør at ingen vet sikkert om utstyret nede på havbunnen har riktig kvalitet. Borechefen forklarer til teamet at hvis dette hadde røket, kunne de hatt en stor ulykke på gang. I en sikker jobbanalyse er vi nødt til å ta hensyn til potensialet for både personulykker og storulykker. Det er en fare for at det er lettest å tenke bare på personulykker, og ikke være tilstrekkelig bevisste på potensialet for store ulykker når vi utfører en sikker jobbanalyse. Vi ønsker å rette oppmerksomhet mot forhold som kan føre til store ulykker. Dette kan gjøres under en sikker jobbanalyse. Derfor er det viktig å være nøye på å hente inn riktige, kompetente folk til å vurdere ulike aspekter av analysen. Se Norsk olje og gass 090 anbefalte retningslinjer for felles modell for sikker jobbanalyse for mer informasjon.